helga fortsetter Kristiansund kirke kunst- og kulturfestival. På fredag er det konsert med Silje Nergård i Kirkelandet kirke. Lørdag spiller Marit Laugen og Margaret Rensvik i Kristiansund kunstforening. Og lørdag er det familieforestillingen Rødhette og Ulven på Atlanten ungdomsskole. Og til slutt søndag spiller Tine Thing Helseth i Kirkelandet kirke. Og på fredag er det også høstblues med fredagsjam på bryggeriet på Tahiti-brygga. Og Dale IL møter Treff. De spiller på Dale Park. Lørdag inviterer Nye Venners Klubb til dans i Folkets Hus. Og det er marked i Vågen ved Kaffebrenneriet. Lørdag er det også bryterstevne på Nordlandet ungdomsskole. Og på søndag er det Pictures in Rock fotoutstilling på Arnulf Øverland Galleri. Og konsert på Dødelanden. Caroline Kinosenter viser i helga to nye filmer, De usynlige og Tropic Thunder. Fortsette gjør Wanted, Mamma Mia, Wall-E og Langhandleren i Province. Nå skal du få se previewen til De usynlige. Altså for noen dager siden så hadde jeg ikke med organist. Men jeg kom nå, så står der en dame og griner på grunn av den vakre musikken din. Isak! Han har drept min sønn. Og jeg forstår ikke hvorfor. Hva med ondskapen da? Har han en vilje med den også?